Her høster en landmand hamp med EU-tilskud. Her destruerer politiet hampplanter. Her sælges der cannabisprodukter, som hjælper syge mennesker. Her brænder politiet cannabis af. Her ryger en kvinde marihuana, som hun har fået udleveret af den amerikanske regering. Her sprøjter politiet gift på en marihuana-plante. Her køber en mand helt legalt marihuana. Og her stormer politiet et hjem, hvor man har dyrket marihuana. Det her er historien om, hvordan en hel verden blev ført bag lyset, og derfor gik i krig mod en plante. Rigtig god morgen. Hører på Politisk kvarter på NRK-trollet her. Og det er helt utrolig hva han der Støre kan få seg til å si. Ja, jeg gidder ikke kommentere det. Det er rett og slett bare så grovt det han sier. Det er ikke det at jeg er veldig fornøyd med den regjeringen vi har, men det er måte på skivebom, altså. Og at vi trenger å gjøre noen ting mot islam, det er det ingen tvil om. Om det akkurat skal være et korstog. Vel, vi må forby islam. Vi må forby islam. La meg først se på været. I går så lå skyene stort sett hele dagen, men det ser noe bedre ut i dag, da. Jeg tror de skyene der i alle fall forsvinner. Blåste da kraftig et par tre sekundmeter om morgenen, eller hele formiddagen i går. Blåste kanskje et par sekundmeter nå, men det stiller en vel sikker også i løpet av dagen. Så man kan gå ned og nyte av solen og starten på weekenden på uteserveringen på den lille tønnen. Kommer vel sånn stort sett til å drikke alkoholfritt, tenker jeg. Alle tror at når vi går på bar, så er det alltid alkohol vi skal ha. Kanskje det har noe med denne koppen min med ølreklame eller øllogo på. Veldig god kaffekopp. Jeg har snakket om å forby ting. Jeg hører på nyhetene nå, de snakker ikke bare om Støre og om Arbeiderpartiet, men de snakker om Russland. Og de har forbudt Jehovas vittner nå med en dom i Høyesterett, tror jeg. Det var hvis jeg ikke hørte helt feil. Så Jehovas vittner er forbudt i Russland. De har etablert seg rett opp i gader her. Rett og forbi oss. Jeg kan ikke si jeg liker det noe særlig, altså. Jeg synes Jehovas vittner er å gå litt vel langt, altså. Det er jeg forstår egentlig ikke hvorfor den organisasjonen finnes lenger en gang. Altså, en gang i tiden var det noen eldre. Så fant de at når den eldste av de døde, så kom dommedag. Så alle forberedte seg på det, og så kom ikke dommedag. Så hadde de et krisemøte. De som var nyvalgt inn i ledelsen, fant de på en ny dommedag. Kom ikke den heller. Sånn har de holdt på en stund, og nå har de vel gitt opp hele dommedagsprosjektet sitt. Nei, jeg kan ikke si jeg liker å ha de så nær oss. Jeg gjør ikke det. Jeg synes de er ekstremister. På lik linje med flettesektor, for eksempel. Altså, Smiths venner. Mye gale som kommer fra Norge. Smiths venner kommer fra Norge. Det er helt på trynet. Det er en sånn organisasjon, en sånn sekt, så at når stakkars Norge skal være ansvarlig for det, det vil si, Norge er jo ikke ansvarlig for det. Men nei, det er grusomme greier.
kan ikke si noe annet. Skal vi se om jeg har notert noe her. Jeg noterte i hvert fall under Støre sin tale i går at det virkelig er snakk om reverseringspartiet, det de holder på med. Jeg blir forbannet når jeg hører om Arbeiderpartiet. For du vet, det var Arbeiderpartiet som ansatte Åse Kleveland som kulturminister. Blodtrykket mitt stiger når jeg tenker på Åse Kleveland. Og det gjør jeg jo hver dag da, for hun har jo virkelig fukt opp hele livet mitt. Så jeg har høyt blodtrykk på grunn av Åse Kleveland og Arbeiderpartiet. Vel, bare som det, dessverre. Altså vi, sier de, jeg tenker på oss nordmenn, trenger ikke å bekymre seg for tunnelbranner. Hva verden er det som får noen til å gå ut og si noe så dumt? Det brenner jo hele veien i tunnelene i Norge. Det er jo minst sikre du kan gjøre det å kjøre i norske tunnel. Det er jo rene brannfellene, det brenner hele veien. Så ikke gå ut og si så dumme ting som at det ikke skal bekymres for tunnelbranner. Nei, så er det en sak jeg ikke har lyst til å ta opp en gang for. Det er rett og slett for jeg blir dårlig av hele Arbeiderpartiet. Skal vi ikke heller se litt på resultater av, eller konsekvenser av finanskrisen? Det er rett og forbi det bygget til Jehovas vitner der. Det er ikke så langt ifra oss, men vi slipper heldigvis å se det herifra. For noen år siden så gikk utbyggingsselskapene i Spania fullstendig amok. De bygde og de bygde og de bygde, og de tenkte ikke på hvem som skulle bo i de. Det er ca. 12 år siden jeg var borte i en eiendomsmegler som lurte på hvem i all verden som skulle bo i alle disse byggene. Og nå står flere av de her som gapende sår. Det ser ikke fint ut. En million muligheter til å skade deg selv hvis du går inn og leker her, og sikre det ikke på noen måte, det er merkelig. Rett og slett ganske merkelig. Og det må jo være bare så enormt trist for disse naboene å ha dette som utsikt. Altså, det kan jo ikke bli verre. Ja, mens dere hørte eller så råbygget, så har NRK-trollet hatt, eller de holder på med Dagsnytt nå, og de har da fortalt at det var muslimsk terror i Paris i går. Den var en muslim. Tvilte vel egentlig aldri på det da. Men nå er det i hvert fall bekreftet. Så hva for vi ikke skal forby islam, det kan ikke jeg forstå. Altså, skal vi tillate sånt?
litt hyggeligere sak. På mandag. Merkelig dag egentlig å åpne på, men på mandag. Da åpner Gino. Restaurant. Rett med siden av Municipal Foro i Meri Merida. Så det er rett opp forbi Diana-tempelet. Det skal bli spennende. Se hvordan Gino har fått det til. Akkurat på kvelden der på mandagen så må jeg en tur til Malaga. Frem og tilbake. Så får vi ikke med å seile åpningen da, men vi trenger ikke kjøre til Malaga før i. Ja, 8-10 holder vel egentlig, 7-10, ja vi kjører vel i 7-10, tenker jeg, for alltid godt å ha litt ekstra tid å gå på. Så vi får i hvert fall smakt maten hans, om vi ikke akkurat får drukket så mye av vinen hans. Men det kan vi jo få gjort senere da. Kan vi gjøre det dagen etterpå? Nei, det blir spennende. Skal vi se, er det noe annet jeg har notert meg her? Ja, jeg har notert en hel del om Arbeiderpartiet, men jeg orker det rett og slett ikke. Ja, altså, åpningen av dagens kaffeblogg var jo klipp fra en 20 år gammel danske dokumentarfilm. Den er veldig bra. Jeg tenkte at vi nå skulle se den dokumentarfilmen her i kaffebloggen. Men der er dessverre et lite problem med sensuren i Tyskland. Så jeg har valgt å dele den i tre. Så den første delen her, den er på cirka en halvtime. Så tar man fra begynnelsen. Så det dere nettopp så i introen her, det kommer om igjen. Og så kommer jeg med noen kommentarer etter det. God fornøyelse, det er en virkelig god film. Her høster en landmand hamp med EU-tilskud. Her destruerer politiet hampplanter. Her sælges der cannabisprodukter, som hjælper syge mennesker. Her brænder politiet cannabis af. Her ryger en kvinde marihuana, som hun har fået udleveret af den amerikanske regering. Her sprøjter politiet gift på en marihuana-plante. Her køber en mand helt legalt marihuana. Og her stormer politiet et hjem, hvor man har dyrket marihuana. Det her er historien om, hvordan en hel verden blev ført bag lyset, og derfor gik i krig mod en plante. Hampeplanten har været kendt og brugt i årtusinder rundt om i verden. Fibrene fra planten har man forarbejdet til f.eks. tøj, papir og tovværk. Frøene er blevet brugt til foder og olie, og plantens topskud og harpiksen er blevet brugt til medicin og som rusmiddel under navne som hash, marihuana, cannabis og pot. Sådan har det været i hundredvis af år. Men i vort århundrede skete der noget. Vi valgte at bekæmpe planten, fordi den kan bruges som rusmiddel. Forbuddet har imidlertid ikke forhindret brugen af hash, men det har skabt en kriminel underverden og betydet, at de store muligheder af kommerciel og medicinsk karakter, som hampeplanten rummer, ikke er blevet videreudviklet, og at millioner af mennesker verden over er blevet kriminaliseret. Jeg tror, vi har begået en fejl en gang i fortiden ved at kriminalisere det. Og den fejl synes jeg, vi skal lave om på. Cannabisforbuddet er skabt her i USA, og er så blevet eksporteret til resten af verden. Det er manden her, der har haft en helt afgørende indflydelse på ikke blot den amerikanske narkotikapolitik, men også politikken på verdensplan.
Hans navn er Harry Anslinger. I mange år var han hovedmanden bag håndhævelsen af det amerikanske spiritusforbud, som blev indført i 1920, og som betød et totalt forbud mod alkohol i USA. Det fik ikke folk til at holde op med at drikke alkohol. Folk skaffede sig blot drikkevarerne af illegal vej. Den trafik skulle Harry Anslingers særlige politistyrke forsøge at stoppe. Det var en umulig opgave, som havde kolossale omkostninger, og som virkelig gav den amerikanske mafia, som stod for den illegale spiritus, vind i sejlene. Efter 13 år ophævede man spiritusforbuddet. Forbuddet virkede ikke, og omkostningerne var for store. Harry Anslingers arbejdsopgave var pludselig væk. Men forude ventede en ny stor forbudspolitisk opgave, som skulle vise sig at blive udbredt til resten af verden. With respect to marijuana, I don't think there's any individual more influential or more responsible for legislation affecting marijuana than Harry Anslinger. John McWilliams er professor på Pennsylvania University i USA. Han har skrevet en biografi om Harry Anslinger, blandt andet på baggrund af forskning i Anslingers omfattende private arkiv. Initially, Anslinger was reluctant to support adding marijuana to the list of illegal drugs, but by 1935, certainly by 1936, he changed his position about 180 degrees, primarily for political reasons and also for very pragmatic reasons that it ensured him to better guarantee the existence of his bureau and to guarantee the autonomy of his bureau. And so that by 1936, he was a very ardent campaigner for criminalizing marijuana. Mexikanske indvandrere blev på det tidspunkt betragtet som et problem. Og da de havde medbragt en rygekultur vedrørende marihuana, koblede man hurtigt indvandrerproblemerne sammen med rygning af marihuana, som blev kaldt dræberurt. Og hovedargumentet for at forbyde marihuana var der også, at man mente, at det gjorde folk aggressive og voldelige. Det synspunkt blev også ført frem af Harry Anslinger under den kongreshøring, som blev gennemført forud for vedtagelsen af forbuddet. Og Anslinger havde meget lidt spil. There's only one witness who appeared who questioned criminalizing marijuana, and that was Dr. William Woodward, who was a lawyer of the legal counsel for the American Medical Association, who asked the committee, so why haven't you called other kinds of experts in here to testify to see if this drug really is, to see if marijuana really is a problem among juveniles? Do we find it on schoolyards? Bring in high school officials, administrators, and allow them to testify, for example. There's no one here from the Public Health Service to testify about the effects of marijuana, Woodward argued. One member of Congress wasn't even sure what the drug marijuana was, confusing it with loco weed. Another suggested that we should wrap this up by late this afternoon to pass it, and it was fairly quickly outlawed. Harry Anslinger fik altså en helt central rolle i forbindelse med vedtagelsen og håndhævelsen af den lov, som blev gennemført få år efter spiritusforbudets ophævelse, og som i realiteten betød et totalforbud mod marihuana. Forbuddet betød også et forbud mod dyrkning af hampeplanten, som indtil da leverede fibre til fremstilling af en lang række ting, blandt andet nationalsymboler som dollarsedler, det amerikanske flag. Ja, selv de første udgaver af den amerikanske uafhængighedserklæring var skrevet på hampepapir. Nu blev planten forbudt. Kampen mod hampen kunne begynde. Men ved starten af 2. verdenskrig gik det op for myndighederne, at man ikke kunne undvære de stærke hampefibre. De var nødvendige til fremstilling af tovværk, uniformer, faldskærme osv. Så forbuddet mod hampedyrkning blev midlertidigt ophævet. Og i en propagandafilm fra Landbrugsministeriet opfordrede man ligefrem landmændene til igen at dyrke hamp for at sikre sejen. Hemp or victory?
Efter krigen blev forbuddet igen håndhævet, og filmen, som giver et positivt billede af hamp, eksisterer officielt ikke mere i USA. På mærkværdig vis er den ikke længere registreret i de amerikanske filmarkiver. I en lille by uden for San Francisco i USA bor Hazel Rogers. When I was diagnosed, I asked my ophthalmologist if he could help me get some marijuana, and he said, well, no, it's illegal. And what I did about it, I wrote a lot of letters, like to the Surgeon General of the United States, and I said, here I am, a 77-year-old woman, or I wasn't 77 then, I was 75, I have glaucoma, I could go blind, and I understand marijuana would help, and how come I can't get it, that I have to become a criminal? Hazel Rogers fik aldrig svar på sine breve. Til gengæld tog hun sagen i egen hånd. Well, the main risk is growing it. I could be put to, sent to prison. I'm not sure for how long, but you know, it's a felony as a capital offense in this country. I could be sent to prison. I'm going to do everything I can not to go blind. I start using it every day, and within a very short time, my intraocular pressure went down, and I thought, whoopee, you know, it works. Det var her på Harvard University i USA, man for alvor begyndte at indsamle materialer om de medicinske muligheder i marihuana. Arbejdet blev startet af professor i medicin, Lester Greenspoon. I started to study marijuana, and I discovered several things. First of all, that while marijuana is not addicting, learning about it for me was. Part of the reason I was fascinated is because I learned how miseducated I had been about marijuana. I had, in fact, like so many Americans, been brainwashed. Greenspoon anses i dag for at være en af verdens førende eksperter på området. Han udgav i 70'erne bogen Marijuana, en ny vurdering. Bogen er udkommet i en lang række lande, og det har sat yderligere fart i den internationale forskning i medicinsk brug af marihuana. Men forskningen er ikke velset alle steder. The government is so concerned about the recreational use of marijuana. As a consequence, it has to exaggerate the harmfulness of marijuana and has to say, oh, marijuana is not a medicine. Well, those two things are just not true. It's far less harmful than most drugs, that, and we know much more about it than most drugs in the pharmacopoeia. I see my ophthalmologist every 4 months, and he'll tell me what my eye pressure is, and he's very happy with it. And at first I was embarrassed, you know, it's illegal in this country, I was embarrassed that I used marijuana. But I finally told him, and he wasn't surprised at all. At my age, I just don't know what the future holds. You know, I might end up in a nursing home. And they might say, Mrs. Rogers, you can't smoke marijuana here. But maybe not. Maybe the law will change and maybe they will look the other way. Okay, we're not going to go to John Kitchen. Hi, David. 4 minutes, all right, thank you. Det er valgdag til præsidentposten i USA. Men samtidig markerer dagen den forløbige kulmination på den kamp, en række privatpersoner og organisationer har kæmpet i de 60 år forbuddet mod hamp har eksisteret. Her er vi i kampagnehovedkvarteret. Endemålet er at få forbuddet ophævet, men her og nu ønsker man, at marihuana igen gøres legalt til medicinsk brug. We passed 3 bills 3 years in a row, with bipartisan Republican and Democratic support. Only to be vetoed by Governor Wilson. Frustrated, we combined those 3 bills into one initiative and set about collecting 850,000 signatures to put a proposition on the ballot that will legalize marijuana as a medicine. I forbindelse med præsidentvalget skal befolkningen i USA's folkerigeste stat, Californien, så stemmer om lovforslag, som vil betyde en legalisering af marihuana til medicinsk brug. Forslaget modarbejdes kraftigt af de amerikanske regeringsmyndigheder,
som hævder, at der ikke findes beviser for, at marihuana kan bruges medicinsk. It certainly is a medicine. If it isn't a medicine, there are thousands and thousands of patients in this country and around the world who are deluded or who are getting an extraordinary placebo effect. Stop the shakes. I always keep one. I find a few puffs off the marijuana does much better for me than taking the pills do. When I really have the leg spasms, I'll take a Valium, but it makes me feel tired and listless. If I smoke a joint, I feel not as tired, the spasticity stops, and I'm much better. It's like fire. I've been diagnosed with AIDS last year. I've been using marijuana since I've gotten sick. And I did quit it for 3 months when I initially went into recovery 3 years ago. And I just lost a lot of weight. I couldn't eat, I couldn't sleep, and when I started using it, I was able to do those things again. So the AIDS patient has to deal with a lot of nausea. Cannabis, as it is in cancer chemotherapy, is wonderful for treating nausea. But even more importantly, AIDS patients lose weight, the so-called weight reduction syndrome. They lose weight to the point where it jeopardizes their well-being. Marijuana has the capacity to retard that loss of weight, and in many of them, it helps these people to regain weight. So it's terribly important to them to be able to smoke marijuana. Everything's all right, you're okay, and then you go ahead. Bob er på vej ind i Oakland Cannabis Buyers Club. Det er en klub, hvor man kan købe cannabis på visse betingelser. Bobs læge anbefaler ham at bruge marihuana, og han kan derfor i lighed med de 1200 andre medlemmer af klubben købe marihuana til medicinsk brug. Formelt er den trafik ulovlig, for enhver form for omgang med marihuana er strengt forbudt i USA. Men politiet og bystyret i Oakland har igennem 2 år stiltiende accepteret klubben. When I was a kid, I got hit in the eye, and it developed and developed and other things. And as I got older, the pressure in my eye increased, so I was diagnosed with glaucoma. So instead of wearing thick glasses, I smoked pot, and it kept the pressure down within normal limits. Within normal limits, it doesn't alleviate it, but it keeps it down. I would take an A for this. Okay. Professor Lester Greenspoon mener, at det vil gå med marihuana på samme måde som med penicillin. Penicillin blev fundet i 20'erne, men lægerne og medicinalindustrien var ret uinteresseret. Først 12 år senere skete der noget. In 1941, two investigators look at penicillin to take this down from the shelf, so to speak, and look at it. And they studied it in just 6 patients who had a variety of infectious disease caused by a couple of different microbes, and found it to be remarkably effective. Now, you know, that is really anecdotal evidence, but it led to penicillin becoming known as a wonder drug of the 40s. Now, why was it a wonder drug? One, because it's remarkably non-toxic. People can take a lot of penicillin and not get into difficulty. Similarly with marijuana. It's remarkably non-toxic. There has never been, I could not find in my studies, a documented case of a death from marijuana. That's a remarkable statement. Secondly, penicillin was, once it was produced on an economy of scale, very inexpensive. Marijuana, once it is freed of the prohibition tariff, will be remarkably inexpensive. I den seneste udgave af Greenspoons bog, Den forbudte medicin, oplistes der 35 sygdomme og symptomer, hvor marihuana synes at have en gavnlig effekt. Så også på det punkt kan marihuana sammenlignes med penicillin, der jo netop er karakteristisk ved at være virksom over for mange forskellige sygdomme. The fact is that when cannabis regains the place it lost in the US pharmacopoeia, a place it lost in 1941, it will be among the least toxic substances in that whole compendium.
one of the least expensive medicines and one of the most useful. I Europa havde man tidligere totalt afvist amerikanske ønsker om, at også Europa burde tilslutte sig forbuddet mod alkohol. Men med hash skulle det komme til at gå helt anderledes, ikke mindst på grund af Harry Anslinger. Over a span of 40 years, from 1930 until 1970, Anslinger really had his hand in not only what was going on the domestic side of drug enforcement, but was very active on the international side as well, and a dominant force throughout four decades. Harry Anslinger var altså ikke alene manden bag den amerikanske forbudslinje. Han blev også via Folkeforbundet og siden FN arkitekten bag det globale forbud mod hash. Anslingers arkiv viser, at også i de internationale organisationer argumenterede han for et forbud ved at bruge skrækhistorier om, at marihuana fører til vold og drab. This file is labeled League of Nations report on marijuana, and one that was most often repeated concerns the case of Victor Licata, who's described in this report as, I read, a 21-year-old boy in Florida who killed his parents, two brothers, and a sister while under the influence of a marijuana dream, which he later described to law enforcement officials. He told rambling stories of being attacked in his bedroom by his uncle, a strange old woman, and two men and two women, whom he said hacked off his arms and otherwise mutilated him. Later in the dream, he saw real blood dripping from an axe. These are the kinds of reports and stories that Anslinger referred to either in his testimony or from the League of Nations. Anslinger was correct in this, and the details were accurate in what he related, unlike some of the others, who the details seemed to be either distorted or exaggerated. Victor Licata did smoke marijuana. He did use an axe to murder his parents. But what Anslinger did not relate is that just 2 days later in the Tampa Tribune, the newspaper, indicated that Licata was suffering from schizophrenia and there had been serious mental, emotional problems, hereditary, running in the family. That was left out. Anslingers argumenter om, at hash er voldsfremkaldende, genfinder man også i betænkningen til den første danske lovgivning, som berører hash, lov om euforiserende stoffer fra 1955. Her i hedder det. Hashishrusen giver en betydelig vildskab og benyttes af gangstere i USA. Det er argumenter, som ingen eksperter i dag bakker op om. Men skrækkampagnen over for cannabis havde bundfældet sig. Og med Harry Anslinger på posten som næstformand i FN's narkotikakommission, var det i 1961 ikke svært i FN at få vedtaget den såkaldte enkeltkonvention om narkotika, som blandt andet indebærer et verdensomspændende forbud mod cannabis. I de følgende år tiltrådte de fleste lande FN-konventionen. Som i Danmarks tilfælde skete det ikke, fordi man havde problemer med narkotika, men for ikke at få problemet, og så i solidaritet med de lande, som åbenbart havde sådanne problemer. Men det var langt fra alle steder, man var lige begejstret for Anslingers forbud. Her i Indien har cannabis lovligt været brugt i århundreder. Og Indien var der også et af de lande, som i FN talte imod et forbud. Kompromiset blev, at Indien fik en overgangsperiode på 25 år, så forbuddet trådte altså først i kraft her i midten af 80'erne. It was entirely legal before that, and there was very little record of problematic use of cannabis. You know, nobody in society would consider cannabis as problematic. And there was hardly any excessive use of it. It was just used in the culture and tradition as something that people live with. Luke Samson er leder af Sundhedsmyndighedernes narkotikaprogram i New Delhi. Han siger, at Indien blev presset og lokket af USA og FN til at gennemføre forbuddet, som har haft dramatiske konsekvenser. In the 1980s, when traditional cannabis users went to buy cannabis, they could not find cannabis anymore because it was illegal. Instead, they were offered an illegal substance, which was brown sugar,
a crude form of heroin coming in from, you know, the northwest frontier provinces of Pakistan. And so many of the traditional cannabis users, you know, converted to heroin, which was not their drug of choice. And so right now, we have as a consequence, people who are using heroin, which is way too expensive, much more addictive, using heroin, which is way too expensive, much more addictive, you know, has much more social and economic consequences than, you know, if they were just traditional cannabis users. Det amerikanske pres kan også registreres i Europa. Her er vi i Frankfurt. Byen har lagt navn til den såkaldte Frankfurt-resolution, der er tiltrådt af storbyer fra mange dele af verden, og som har til formål at gøre op med den hidtidige forbudspolitik på narkotikaområdet i almindelighed og på cannabisområdet i særdeleshed. We do cooperate very well with Amsterdam, with Rotterdam. We have a lot of experience exchange with Dutch cities. And we found it helped us a lot. And even ja, der er en, to tredjedeler igjen nesten av den filmen. Så jeg får vel ta en del i morgen, og en del på søndag. Så er vi jo ferdig i løpet av helgen med kampen om medisinsk marihuana. Den filmen er jo ganske seriøs. Den er jo lagt av dansk stats-TV. Den er lagt for ca. 20 år siden. Den gangen så tenkte man, ah, nå dansk TV lager den, så kommer en akkord og viser den, og så plutselig så er alt i orden. Plutselig så er det lov med fri hasj i Norge. Men nei. Dessverre ikke, dessverre ikke. Det har vært 20 år med kamp til. Det blir gjerne 20 år med kamp igjen. Skal vi se, jeg har faktisk ikke sjekket kommentarene mine her i dag. Som alltid en kjempeblogg, skriver Norsk Fergeradio. Det er jo hyggelig. De kunne glemme det. Ytringsfrihet er lik personlig frihet. Debatten er viktig. Jeg håper flere deltar. Tenk å ha en bedrift om man trenger mer hjelp. Jeg må nesten holde maskinen i fanget for å lese det, skal vi se. Ja. Ja, jeg er helt enig i det som blir skrevet der. Jeg skal skjerpe meg og lese kommentarene på forhånd for å... Det er veldig lite tilfredsstillende å se at jeg bøyer meg ned i PC-en. Ja, det var kjekt med litt mer liv i kommentarfeltet. Det hadde det. Men, vet du, det er jo ingen som ser på det. Det er jo det som er hovedproblemet. Det er jo noen utrolig låge seertall. Men, fri bryr oss om det. Det hadde vært synd hvis videobloggen min fikk like låge seertall, og det har han ikke. Videobloggen min har ganske ok seertall. Mens kaffebloggen, det hadde vært kjekt det også, altså, hvis jeg kunne fått en sånn diskusjon i kommentarfeltet der. Skal jo til og med klart å funne en måte å få lagt det inn i hjørnet her på. Det hadde jo også vært mulig. Ja, nei, det er helt grusomt det der at folk ikke vil rette seg etter arbeidsgiveren sitt pålegg om å få av seg religiøse hovedplagg. Altså, det er ikke en muslim, maskerte muslim som får røre min tisse i alle fall. Min tisse er min egen. Ingen maskerte mennesker skal røre den. Uansett hvor syk og gammel jeg måtte bli for det, det blir vi vel alle. Jeg tror ikke jeg vil på et norsk sykehjem. Jeg tror heller jeg vil dø her i Spania. Jeg tror heller det. Jeg har jo ikke noe lystig. Har vi noe lystig?
Vær i Stavanger, det kan umulig være så lystig. Men vi får se hvordan det ser ut. Stavanger, the most beautiful city. Ja, å påstå at det er fint vær i Stavanger, det er jo en overdrivelse. Det er grått og trist, det er regn, det er blåse, det er rett og slett skikkelig surt. Og det er ikke noen sånn umiddelbar løsning. Nå sier værmeldingen at solen skal komme frem innimellom, men jeg tror ikke det er mye. Folk i Stavanger får se til den. Får i hvert fall ikke sjanse til å nyte den. Nei, jeg får håpe at det blir bedre helgevær. Dere får ha en riktig god fredag og god helg i Stavanger. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap. Og det er hedenskap. Hedenskap, folk. Det begynner å stige her oppe. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut, du ikke lov veksen til! Ja. Kunne godt vært litt bedre vær i Stavanger. Jeg fikk jo en alarm i går på denne værmeldingstjenesten min som jeg bruker til å lage værblogg fra her ifra Nærida med, om at det var veldig, veldig dårlig vær i Stavanger. Så det er noen i Stavanger som er glad snart for at de skal vekk fra det der, tror jeg. Antar det. Jeg fikk beskjed om at den siste videobloggen min, den hadde, at det hadde skåret seg under opplastningen til kaffebloggen, at det bildet frøs midt inni. Jeg prøvde å se han selv, og det gikk jo hos meg da, men det var 2 stykker som rapporterer det at han stopper midt inni, helt i starten på kunstutstillingen. Så det er ingen grunn til ikke bare å ta den om igjen da. Så hvis du har sett hele, så kan du jo bare slå av. Så du har en god fredag og god helg. Så får vi håpe at det ikke blir noe mer muslimsk terror. Og at politikeren om sider begynner å ta konsekvensene av denne muslimske terroren og forbyr islam, stenger moskeene, altså forbyr hijab og niqab. Vi kan ikke ha sånt i et demokrati. Vi kan ikke ha sånt, kort og godt ikke. Riktig god fredag og god helg hvis vi ikke snakkes siden. Ja, hola amigos. Jeg sitter her foran Barra Ludae. Barra Ludae heter det visst på skikkelig spansk. Problemet med romersk er at ingen vet egentlig hvordan det ble uttalt. Skriftspråket er bevart, men det er ingen som vet helt hvordan det ble uttalt. Men det er visst Aludae som har blitt den endelige løsningen på holdt på å si problemet. Var det noensinne et problem?
Ja, her driver Paco og lager sitt eget øl. Han har noen tanker der. Kan jeg få lagt ned et bilde av de tankene i hjørnet der? Ja, jeg kan vel det. Så voldsomt godt blir jo ikke bildet, men... Jeg lager i hvert fall sitt eget øl. Og det er veldig bra. Det er dessverre litt dyrt. Det er dyrt å lage eget øl på eget sted. Det er en ny utstilling her. Så vi kan få med plakaten. Jeg må bøye meg vekk. Jeg vet ikke hvor langt jeg skal bøye meg vekk og sånt, men... Ja. Den utstillingen er ganske ok. Det var mange, mange bra bilder der, synes jeg. Jeg likte godt det. Men det skal vi se på om et lite øyeblikk. For først skal vi se hvordan det så ut på plassen i går. Det var jo helt... Det var som en ørken. Nesten så torg i Stavanger. Nesten så Sævelands ørken. Plaza de España ser veldig trist ut uten folk. Ingen liv, ingen kiosker. Og heller ikke noe særlig med anleggsverksamhet. Dette prosjektet her, det kommer til å ta veldig, veldig lange tid. Og kommer ikke til å forbedre Plaza de España. Det blir Burger King som blir det eneste som blir det igjen. Men nå skulle det normalt vært veldig mye folk og mye liv på plassen, stappfullt på alle fire kioskene. Det har kommet et par anstendige barer langs kanten av plassen, men det er ikke det samme som å sitte på plassen. Nei, alt blir tilrettelagt for at Burger King skal tjene mest mulig penger, og det er bare, bare trist. Ja, nei, jeg har ikke lyst på noe hamburger. Jeg vil heller ha en god secreto e berico, eller... Hva med denne koteletten her, da? Så de lagde på Casanano i går. Utrolig bra, og så svær. Nei, la meg gå inn og se på utstillingen.
Jeg skal jeg si takk til ETV Merida for det innslaget. NRK har jo begynt å takke alle sine medarbeidere. Altså, de betaler de, men de sier å, tusen takk for at du var med og kommenterte dette, og tusen takk for at du var med. Det er jo helt på trynet det NRK-trollet har begynt med. Jeg har rett og slett ikke noe mer å by på i dag. Jo, forresten en liten ting. Dere vet borti der, en del av dere gjør det, på det båsområdet. Der er det sånn, la meg heller se hvordan det ser ut. Det ser jo helt for jævlig ut, jo. Nå er vi inne på den der innelukka festplassen, eller konsertplassen, hva det er for noen ting. Jeg så døra stå åpen, så jeg tenkte å gå inn og ta noen bilder. Det ser ganske brent ut. La oss gå inn og se. Det ser ikke noe særlig bra ut, egentlig. Det har vært en av våre toaletter, eller noe? Det er vanskelig å se. Vanskelig å se. Se som renholdsverket bruker det mest en annen form for å samle sammen eller eventuelt dunke søppel. Der er det nødutgang. Salita de Inercia. Det var ikke så veldig spennende akkurat, men jeg har fått noen bilder av det. Jeg skulle gjerne likt å visste historien bak det der. For det er jo midt på festplassene. Jeg trodde det var sånn båshåndteringsområde, og det er det jo da. Men det ser ut som det har vært brann her, og det er jo ikke godt å si hva det har vært. Helt til slutt vil jeg avslutte med et tragisk bilde av akvadukten vår. Virkelig tragisk bilde av akvadukten vår. Dere får ha en riktig god dag. Sikker på at det der finnes noen midler til å få vekk denne dritten med. Ha det godt. En fin park. Flott akvadukt, eller restaurant i hvert fall. Men se på det her. Det har jeg veldig, veldig liten sansen for, altså. Ikke bra i det hele tatt.